There you go. Okay, welcome back. I did really much footage and it didn't even do it. It's irritating. My dad is probably coming in with a Coke, so don't care about this stuff. He's just gonna fill it up. Don't care about it. Right? Oh, adventure! Yay! I love the adventure team. Come on. It's fine, Papa. I already told them you're coming. Oh my god. So. What else can we do? Let's go lock. There you go. Whoa. That was a mean door. What? Oh my god. Stupid shooting. Oh my god. Okay, we're already in a treasure map. I'm gonna get it stuck. Okay, da hopper vi. Hvor denne treasure mappen da? Vent. Åh, jeg kan ikke se den i lufta. Det helt klart. Da lander vi på Rupik. Det så virkelig ut som tilt. Det var veldig dumt å tilte. Det angriper da. Åh, det så kjedelig. Jeg elsker tiltid. Det var farligt sted mitt å være. Liksom, det er irriterende å tenke på det en gang. Vulkan, altså. Vulkan. Hvis jeg bare var i Epic Games, nå ville jeg slettet den. Jeg ville slettet den vulkanen så seriøst. Oh my god. Jeg hater vulkanen, altså. Åh, jeg fikk Force in Hammer. Yay. Oh my god, I can break it all. Oh my god. It's gonna come for it like nothing. Oh my god, it's so funny. I'm gonna go and get another adventurous weapon to get to my treasure chest. That's irritating. It's really far away. I think. I'll be bounced off. Boink. Boink. Okay, there's the treasure map. Sorry, I'm really high. I'm not good at singing. Should have come from there. So we're on the... Can I just get up the lead on it? So... Oh, du vore mykka, altså. Du går ikke til der jeg maka I sted. Oh my god. Ikke gjør noe der. Like. Oh, Avenger. Oh, we got team, bro. No. You dumbass. Oh, hello. That's for the weapon. Oh, ta weapon. Oh, no, I picked up it as for my. Oh, look. Hvorfor så jeg noen parti der jeg skulle ha kjørt som mappen min nå? Oi, finnes det? Jeg har ikke sett en lykken før. Åh, kjest. Please, var det bra. Wow! Sånn jeg trenger det der. Ta mappen ut. Kanskje noen bakom. Jeg kommer til å shoute at en person som da I gamet mitt plutselig. Hvis jeg ser noen. Neste mann som dør nå kommer jeg til å shoute. Eller neste gang som killer noen da. Nå kommer mange som dere... Noen tok en L. Kjedelig, altså. Oh my god, jeg gikk helt forbi den. Her den. Kan noen kille noen, eller? Så... Kan vi bli ferdig med det? Skal vi kjøpe noe annet? Wow. Det da veldig rart. Oh my god. Jeg så ulike I dag. Enda en! Åh, kjedelig. Trengte en til, jeg. Trengte ikke en til. Boing. Oh my god. Stormen. Åh, nei. Stormen da. Jeg vil ikke ha stormen. Oh my god. Please, da.
I don't want to die. Help. Jeg kommer til å dø, nei! Ok, vi spawner her på. Så det kommer ikke til å gjøre så drivmye at jeg dør, men det er litt dumt, jeg vil ikke dø. For da har jeg en kill, og jeg vil ikke dø, for at det da var adventuresene. Nei, da fikk dere en til stein! Ja, vi er enda med i sikkeren! Yes! Ok. Jeg må finne noe annet enn den her. Det er ikke tenkt. Jeg vil ikke ha den her, jeg vil heller ha Håkan-bua. Den er mye bedre. Den er mye bedre. Hva synes dere? Det blir lagt her. Hva er det? Doors? Det var fysa. Jeg vet ikke hva, jeg snakker jo bare ikke. Jeg pleier aldri å snakke når jeg spiller for det. Jeg planla ingenting, jeg bare satt der i kålet. Jeg vil egentlig bare være på YouTube. Jeg vil virkelig finne noe annet våpen. Oi, så dere det? Så dere? Den gikk akkurat gjennom. Ok, la oss bare ikke snakke med det. Det er veldig dødt. Jeg har også en ting til jeg vil høre ut. Hvis jeg gjør dette, får jeg steinen. Oh my god. Dette er den kjøpeste veien noen gang å få tak i ved. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Og please like og subscribe. Og så på slutten av videoen så skal jeg prøve å gjøre litt andre ting. For eksempel, enten så går jeg inn til duos, eller går inn til solos igjen. Eller så spiller jeg med en random person. Litt og slett. Men det er om noen er på da. Vet du hva? Hvis vennen min kommer på, skal han få lov til å spille på telefonen min. Så kan... Thanos has returns. Kan jeg få noe annet våpen? Oh my god. Hva skal du prøve? Thanos, hvor er du? Kom til meg, Thanos. Thanos! Hasjortårende! Så scary! Herregud. Liksom, jeg har aldri vært Thanos. Jeg har veldig lyst til å være her nå. Jeg dreier bare på den munnen ned. Haja! Jeg har hatt en annen bilding på det der. Men hva? Jeg kan snu den! Åh, faen, jeg blir skytt på. Hvor er han? Hvor er han? Oh my god, jeg har bare noe.
kaster liksom. Hvorfor skjer det? For jeg kan vel... What? Ok, det er hvis jeg ikke kunne skje. Det er akkurat sånn... Så sverde. No! Ok. Der gikk den. Det var full i ett minutt. Og ser du, hvis denne videoen her er i hvert fall en hour long. Fy faen. Det skal jeg nok aldri gjøre, lage en video som er en hour. Å, herregud. Det er faktisk mye jeg har gjort før. Det er bare så jævlig. Bare sitte der. Og så dere skjønner ikke hvor kjedelig det er egentlig å lage videoer. Det er kanskje litt morsomt, men etter hvert så er det egentlig kjedelig. For det er egentlig bare å sitte foran en kamera. Og så snakke. Og jeg nøpper nå. What the hell are you doing? What are you doing? What are you doing? Laya, laya, pacifier. You said you're going to work, boy. No, no, go to work. Yes, that's what happened. I kill you, man. I kill you. Ha ha! One kill. Oh my god. Everybody's shooting at me. We'll protect this thing. Jeg vil ikke at en fan av oss skal få tak i steinen. Thanos. Det er litt rart, hvorfor faen han sa purple? Oh my god. Oh my god. I'm so dangerous. Voink. Så dette er hvordan Paling Woods ser ut som. Null trær. Ah. Oh my god. Å oh, herregud, jeg var akkurat til å gå inn i cirka, så bare nopp. Ok. Altså, Jens. Oh my god, dette tror jeg er den siste steinen. Dette er den siste steinen. Oh my god. Dette er ikke bra, vi må protekte steinen. Jeg kan ikke la faen oss protekte steinen. Nei, what? Faen oss! Why do you do this? Why you do this? Why? Oh my god. Pepe. Noen heter Pepe Happy. Hvorfor heter du? Hvorfor heter han Pepe Happy? Pepe Happy? Det er jo fra den der... Oh my god, faen oss. Oh my god, Thanos. Thanos died! Oh. Steinen. Pass på steinen, guys. Oh my god, stopp! Pass på steinen, pass på steinen, pass på steinen! Ingen kan bli Thanos. No! Ble steinen akkurat? Steinen ble borte! Hvem var det der? Nei! Hvor er verden? Hvor er Thanos? Hvor i all verden? Det er noen som er AFK her. Boksen din. Oh my god. Jeg kommer. Oh my god. Oh herregud. Jeg gjør det. Ah, der går det. Nei. Ok, gå til da. Hopp, der går han nå. Oh my god. Nå går vi tilbake til lobbyen. Da ses vi i neste episode. Ses!